Velkommen tilbake til en helt ny video. Altså, herregud, it's been a while, altså. Det må vi bare si. Altså, jeg vet ikke hva som har skjedd. Det har egentlig bare vært en litt sånn uplanlagt pause. Og livet har liksom bare skjedd. Altså, som i hvert fall for min del, januar og februar, det gikk så sakte i år. Det gjør det for så vidt alltid. Men så kom mars og april, og bare svorset har gått så fort. Selv var det en måned siden jeg hadde lagt sitt video, så det har ikke vært med vilje. Det har liksom bare blitt sånn, det var påske, og så, ja, vet du, jeg henger ikke helt med i svingene. I dag er jeg oppe tilbake med en splitterly video klokka 1:10 på 7 om morgenen. Så man kan tro at jeg er litt trøtt her jeg står. Tenk i dag, jeg skal ta dere med på dagen min igjen. I dag er det torsdag. Grunnen til at jeg stod opp så tidlig i dag er fordi at jeg skal på hotellfrokost. Og grunnen til det, det er fordi at pappa er i byen på jobb. Jeg må bare sminke meg litt da, mens jeg snakker ikke igjen, for jeg har litt dårlig tid. Pappa er i Oslo for noen jobbgreier. Han jobber litt i Oslo og litt i Trondheim, litt sånn frem og tilbake. Og vi har fått en ny rutin at hver gang han er her, så spiser vi hotellfrokost sammen, og det er så hyggelig. For det første så elsker jeg frokost. Jeg er frokostmenneske deluxe, og det første jeg tenker på om morgenen når jeg våkner, det er sånn mat. Så det passer midt i blikken. Og så elsker jeg min familie. Og så jeg synes jo det er så, så hyggelig. Og en av mine liksom største hjertetorger er jo det at jeg flyttet så langt bort fra familien min og ikke kan være så mye med dem. Så det blir så bra å treffe pappa igjen. Pluss hotellfrokost. En god start på dagen. Og ja, sånn ellers så er det jo veldig snart eksamensperiode for meg. Så livet mitt går egentlig veldig masse til skole nå om dagen. Altså det er jo kjedelig å høre om, men jeg er jo student, så nå er det eksamensperiode. Så det er masse skole og egentlig litt sånn kjedelige ting. En ting som er veldig gøy er at 12. mai så drar jeg flytting til England. Jeg gleder meg dritmasse til det. Men siden jeg liksom tar meg en ferie midt i eksamensperioden, så må jeg prøve å være litt frem på før det. Så også i videoen her så tenkte jeg at jeg skulle vise dere badet mitt. Altså dere ser jo litt her jeg står nå. Men i forrige video så viste jeg dere at jeg pusset opp badet, og jeg tenkte i videoen her å ta dere med på en skikkelig bathroom tour endelig, og så viste dere liksom resultatet. Spoiler, jeg ble dritfornøyd. Så dere tar dere med på en skikkelig tour i løpet av vloggen her. Det er veldig lyst til. Jeg har dårlig tid, men jeg orker litt mye også. Gjør noe med det. Jeg skal møte pappa 6:50. Jeg må et kvarter til. Ok, jeg må få sette opp litt tempo. Men ja, nå kjente jeg at det hadde vært litt pratsom her. Tidligere i uka så var jeg og fiksa neglene mine. Jeg filmet litt fra det, så jeg kan vise dere noen klipp fra det her. Så yes, det var litt random klipp fra forrige uke her nå. Og så ser jeg så fine negler jeg fikk. Jeg elsker dem. Og jeg var da hos Phoenix Beauty. Det er en helt nyoppstartet salong som ligger i Thereses gata her i Oslo. Dritfløy, det er også der jeg fikser brynene mine. Så det er bare et skikkelig tips hvis du bor i Oslo og har lyst på fine negler eller vin eller... Vin. Ikke vin. Bryn eller vippa, skulle jeg si. Negler og vippa eller bryn til 17. mai, så er det virkelig et varmt tips fra meg. Så jeg ville også si det, og vise dere klippene jeg tok her om dagen, for det var fint vær og sånn. Nå må jeg egentlig bare sette opp farta litt her, kjenner jeg. Jeg må komme meg ut døra, sånn at jeg rekker å møte pappa til da vi er avtalt. Tror jeg skal ha på meg blusa her i dag. Jeg synes den er skikkelig fin. Kjøpte den for ikke så lenge siden, and I love it. Så jeg tror jeg skal ha på meg den. Og så har jeg faktisk krøller i håret også. Jeg gjør sånn TikTok overnight curls i håret i natt. Så jeg må ordne det. Så nå må jeg egentlig bare slutte å bable, og så tar jeg dere med på dagen. Og jeg gleder meg. Jeg savner skikkelig å blogge, så dette blir veldig gøy. Herregud, dere værer i dag. Det er så bra. Nå er jeg ute og spiser. Jeg har vært på skolen hele dag. Venter på pappa. Koser meg i sola. Ok, man vet at det er sommer når man kan sitte ute i singlet. Klokka 9. Det er litt kaldt da, men summer. Og det er skikkelig fin himmel nå. Altså, jeg elsker sånn sukkerspinnhimmel. Det er så fint! Men ja, jeg skal gå inn. Nå har jeg, som dere kanskje ser, nettopp skiftet til en all black outfit faktisk. Skiftet til kosebukse. I dag har vært en sjukt fin dag. Nå sitter jeg i sofaen og drikker Pepsi. Da ble det dagen med hotellfrokost. Det var helt nydelig som, ja, selvfølgelig liksom. Og etter det så dro jeg rett på skolen. Har vært der fra klokka
litt over 8 til klokka 5 i dag. Jobber meg litt fram, for jeg henger som vanlig langt etter. Så etter det så møtte jeg pappa, som jeg så vidt filmet, tror jeg. Og så spiste vi middag på et burgersted. Og så bare fikk sola i ansiktet og nøyd skikkelig. Og det er så deilig å så være. Det gjør meg så glad. Etter det så dro vi hjem hit, og så har vi byttet en panelovn i leiligheten. Så vi fikk satt inn en ny ovn. Vet ikke hvor interessant det er, men det er i hvert fall en veldig lekker, altså. Og så det er liksom som hver gang jeg besøker mamma og pappa, så blir det liksom bare orden i leiligheten på et eller annet vei. Det er veldig, veldig digg. Og jeg tenkte nå at jeg egentlig skulle ringe Fredrik bare på FaceTime. Se hvordan det går med han i Trondheim. Vi har jo avstandsforhold, som de fleste sikkert vet. Det er jo drit, men sånn er det. Og så etter det så tror jeg egentlig bare skal sette meg og se litt på TV. Kanskje en film eller noe sånt. Klokka er ikke så langt under halv tid. Nei, jeg er bare veldig glad og takknemlig for alt som har skjedd i dag. Jeg legde også et målbånd i sofaen, for at jeg fikk for meg i sted at jeg hadde lyst på en ny sofa. Så det er neste prosjekt i leiligheten. Da vet dere, har man fått på seg et eller annet bode? Jeg vet ikke helt hva som skjer det, men jeg lovte dere før i dag at jeg skal vise dere bathroom tour i dag. Og det er neste prosjekt jeg skal gjøre nå. Jeg har marinert meg inn i selvbruning, så det har jeg gjort. Og så tatt på meg pysj, for når jeg tar på selvbrunning, da liker jeg å ha på pysj, sånn at senga mi ikke blir brun og ekkel. Jeg husker mamma til Fredrik trodde jeg hadde bæsja meg til søvnet når jeg lå over der med selvbrunning. Det vil man jo helst jo på. Men ja, altså endelig skal jeg vise dere badet mitt. Jeg er jo ferdig for sikkert sånn 2 måneder siden nå. Fra før så hadde jeg jo et veldig sånn standard, jeg kaller det standard Oslo-bad, vet ikke om det er rett, men jo, jeg tror egentlig det er rett. Nå klokka 23.23, da må jeg ønske noe. Og så det badet jeg hadde før, det var ikke noe gære med det, men det var bare veldig kjedelig. Det var liksom sykt basic. Jeg kan sette inn noen bilder og klipper der, som dere ser. Og helt siden jeg flyttet hjem, så hadde jeg lyst til å pusse opp badet, og nå passer det seg sånn. Ja, nei, jeg tror vi bare kjører på det. Det er jo ikke sånn veldig stort her, så det er ikke alt vi må se, men let's go! Vi må nesten starte ut i gangen her, altså. Her er jo gang i min leilighet. Welcome to my bathroom! Her altså ser dere rett og slett badet mitt. Jeg er veldig, veldig fornøyd. Typ alt er jo nytt. Fått meg bollevask. Wow, den er fantastisk. Fått et stort speil med sånn her lys og sånn touch-knapp. Rått! Jeg alltid ønsker meg det. Se det speilet her overalt i masse butikker. Og endelig så har jeg det selv. Jeg synes det gir et veldig fint lys. Vaskemaskinen står der den stod før. Så har jeg fått ny skap. Har fortsatt på plasten faktisk på den nederste, for at jeg synes det er så artig å ta av, og jeg sparer det litt. Ikke spør, jeg vet ikke. Gikk jo da for marmorflis. De er sånn shiny, jeg vet ikke om du kan se det. Jo. Ja, du kan se det der. Som jeg synes er dritkult. Det er samme flisa på vegga og golf. Og så har jeg endelig fått inn glassdør. Altså, det synes jeg er så digg. Og som dere ser, så har jeg gått for svarte detaljer gjennomgående på hele badet. Synes det er litt rått at det er svart sånn spyleknapp på doen. Jeg synes den her er så fin. Rått. Ja, kult. Og ja, det er liksom døra som jeg kan ta inn hvis jeg vil ha større plass. Nei, jeg kan faktisk ikke ta dem inn, for de går bare ut av seg selv. Ok. Så det kan altså ikke male dusjdøra. Men jo, fått bort dusjforhenget, fått inn glassdøra, det var så deilig. Fått meg sånn elektrisk brytepanel, klokka er feil, den er ikke 5:30, klokka er 11:30. Jeg er i hvert fall sjukt fornøyd, og veldig, veldig glad for at jeg gjorde det her. Trives så godt på badet mitt nå. Jeg ønsket et spa-bad, og det føler jeg virkelig at jeg har fått. Herregud, de ørene her, jeg ser det. Crazy bananas ut. Konklusjonen er i hvert fall at jeg er kjempefornøyd. Da har vi freeze på freeze, så da dere så hvis dere så forrige video. Og fikk jo et helt nytt bad for en, det var ikke billig, det var det absolutt ikke. Men for en, fikk jo liksom et helt nytt bad for en ganske mye rimeligere pris enn det en sånn totalrenovering koster. For det å pusse opp bad, det er dyrt, ass! Og det var ganske dyrt her også, men jeg synes absolutt det var verdt det. For at jeg elsker bad nå. Jeg synes det er rått. Jeg synes bare det er veldig gøy å pusse opp, og føler meg veldig privilegiert og heldig, og bare veldig fan av badet nå. Nå tror jeg boblet litt masse, jeg vet ikke helt hva jeg snakket om siste minutteren. Jeg er trøtt, så jeg skal nå gå og legge meg. Dagen er ferdig, jeg har vondt i magen, for jeg har mensen. Så jeg tror ikke det var det jeg skulle si akkurat nå, så skal jeg egentlig bare gå og legge meg, men det var i hvert fall bathroom tour. Det var veldig på tide å vise dere hva det. Så det er bare et spørsmål i kommentarfeltet om dere kunne lure på noe. Jeg kommer til å svare hvis det er noe dere kunne lure på. Yes, nå er det natta da. Nå må denne jenta legge seg. Så, vi snakkes
Men sannsynlig i morgen. God morgen alle sammen. Da har det blitt dagen etter. Likt som i går så har jeg nettopp spist hotellfrokost med pappa. Det var dritdigg i dag også. Og nå er jeg på vei til skolen. For å være der noen timer som jeg snakket om i går, så er det jo eksamensperiode. Så det er bare å jobbe på. Og så nå når det er første gang her, så kan jeg vise dere dagens outfit. Tada! Åh, der kom det en måke med en stor ting i kjeften. Tights fra Bjørn Borg, og så sjukt kul college-genser. Sånn sporty outfit i dag. Jeg tenkte å dra trend til skolen, så da gikk jeg for den looken fra begynnelsen. Jeg tenkte først senere i dag, når jeg kommer hjem fra skolen, og skal vise dere en haul. Fikk jeg hår i munnen. Fra Bjørn Borg, for at jeg har kjøpt noen sjukt fine produkter. Ses, da vet dere det. Nå er jeg i hvert fall på vei til skolen. Skal være her et par timer. Det er også helt blå himmel ut i dag. Og jeg har veldig tro på at i dag blir en veldig fin dag. Vips, så var skoledagen. Da har jeg lagt en koffert. Ok. Jeg har lagt en klar, skjønner dere, til jeg skulle drisse litt sånn. Skal vi starte på nytt? Jeg tror det. Nå er jeg kommet tilbake fra skolen. Klokka er litt over 4, og i dag var en veldig hyggelig dag med fint vær, god mat, og så er liksom jeg skikkelig med god mat for tiden. Jeg har hotellfrokost i hytte å begynne. I går spiste jeg Joe & The Juice. I dag ble det McDonald's. Men det er faktisk mitt beste tips til å komme seg gjennom eksamensperioden, det er å ha det fint liksom ellers. Og som jeg sa før jeg dro på skolen i dag, så skulle jeg hjem og vise dere en haul. Og den er da sammen med Bjørn Borg, for at akkurat nå så har de lansert sin pre-summer collection. Det er så mange fine plagg, så mange fine farger, og jeg tenkte nå å ha en liten haul. Og i tillegg til det så har jeg også fått en rabattkode fra dem. Den er da Lena20. Jeg vil stå her stort på skjermen. Og den koden gir dere 20% på Bjørn Borg i en uke fra og med i dag. Jeg skal vise dere litt bedre klærne jeg har på meg i dag, men jeg må bare starte med å vise dere den her nydelige blåfargen. Altså, dette er egentlig en av hovedfargene i Pre-Summer Collection. Og se så fin den fargen her er. Og så se på den her. Er det rart at jeg er obsess? Vi har den der sykt fine overdelen, likte formen skikkelig godt. Det står Borg her med litt sånn gummibokstaver. Jeg liker den detaljen veldig godt. Så synes jeg altså den er veldig fin bak, i tillegg til at den har en sånn her lomme. Og så passer den så fint til den shortsen her, som jeg bare elsker. Knyting i livet, skikkelig godt stoff, og det her er bare en perfekt sånn løpeshorts. Og så bare se så fine farger sammen, så den her kommer selvfølgelig til å være linket under, sammen med alt annet jeg viser dere i dag. Nå har jeg tatt med antrekk nummer 2. Dette er jo den samme college-genseren som jeg har hatt på meg hele dag. Den her er så fin, og så for det første den marineblå fargen her, den er helt perfekt. Den er litt sånn oversized og god i fitten. Har verdens mjukeste pussestoff inni. Droppa skuldra, som jeg synes er en veldig fin detalj. Og på meg til den så har jeg den her kose-shortsen, og den synes jeg var så fin. Jeg synes fitten er helt perfekt. Jeg har brukt den her masse siden jeg fikk den. Og det er veldig god kvalitet på stoffet. Og da synes bare antrekket her er veldig sånn chill, sporty og behagelig, ikke minst. Jeg likte det skikkelig godt. Og så dere har vi dagens siste outfit. Dette er en topp sammen med tightsen som jeg hadde på meg før i dag. Som dere ser er dette en rib tight som jeg er veldig, veldig glad i. Den er kjempestretchy og sitter veldig godt på. Og så føler jeg den tightsen her like fint over dags som det den er til trening. Skikkelig god å ha på. Og på overkroppen har jeg på en sykt kul singlet. Det står Sport & Healthy Club Bjørn Borg. Litt fargen, fitten, alt veldig godt. Og det som er ekstra kult er at i denne kolleksjonen her så er det fokus på bærekraft og miljø. Og det liker vi jo skikkelig godt. Og jeg kjøpte faktisk også en matchende shorts, joggershorts, som matcher til den toppen her, som jeg også synes var veldig, veldig kul. Jeg synes bare det her er en sjukt kul outfit, og jeg tenkte faktisk at jeg skulle bli værende i de klærne her, fordi at nå tenkte jeg skulle dra på trening. I dag så står leg day på planen. Litt, ikke delt i meningen om det kjenner jeg. Leg day er tungt, men da er det desto bedre å være ferdig etterpå. Så jeg tenker egentlig bare at jeg skal sette opp håret, gi på meg genser og ha på meg i sted, sette på musikk, og så komme jeg på sats. Så det er liksom det som er planen min nå. Jeg håper veldig at dere likte hålen. Husk at hvis dere så noe dere likte, så er alt linket i infoboksen under. Og så må dere ikke glemme å bruke rabattkoden LENA20 for 20% av kjøpet ditt hos Bjørn Borg den neste uka. Så yeah, let's hit the gym. Jeg skal prøve å filme litt hvis det ikke er så mange folk der, men ja, vi får se. We head for the sky, it's alright. Our wings wouldn't fly, it's alright. God morgen, alle sammen. Nå har det gått et par dager siden sist. I dag regner det ut.
Det var ikke digg. Men ja, nå står jeg og venter på T-banen. Dagen jeg vlogget sist fikk jeg besøk av Sondre og Christian på kvelden. Det var veldig hyggelig. Vi spiste nachos og bakt kjeks, så det var veldig gøy. Men i dag er det mandag. Det er støkt vær, men jeg skal møte Hedda og Nette nå på kafé. Vi skal bare bytte litt arbeidsomstendigheter, så vi skal dra på Pust kaffebar på Majorstua og sette oss der og lese i dag. Så det blir digg å sette oss på kafé og være liksom en annen plass og få litt change of environment. Det synes jeg er viktig. Jeg har bare dutt helt sammen på sofaen her. Det var veldig deilig. Etter vi var på kafé, så kom jeg hjem hit. Vi satt ikke så lenge og leste i dag. Vi var der til sånn klokka 2. Og det ble egentlig mer prating enn jobbing i dag. Men noen dager må være sånn også. Så jeg dro hjem, og så skiftet jeg til treningsklær. Og dro rett på trening. Trent en ryggøkt. Det er veldig god treningsflyt om dagen. Så det er veldig digg å få din en ordentlig rutine på det. Da ser dere også bøterne mine. I bakgrunnen. Så jeg får bøter hele tiden. Ja, de ligger der, typen. Etter trening kom jeg hjem, tok meg en dusj, spiste middag, og så har jeg egentlig bare lukket og slappet av på sofaen. Og nå kom jeg på at jeg har jo is i fryseren, og da vil jeg spise is. Jeg fikk denne isen fra Nix, sponset faktisk, for det var jo ikke noe et halvt år siden, og den er sykt god. Så jeg tenkte jeg skulle lage meg en liten skål med det. Det er smak, salt, karamell, cookie dough, nam, og peanut butter. Og jeg synes egentlig alle tre er veldig, veldig gode. Så det er tips hvis dere... Jeg er glad i is. Så nå skal jeg nyte en skål med is, og så skal jeg også se på film, tenkte jeg. Film på HBO som heter Don't Worry Darling. Det er den filmen som Harry Styles er med, så jeg tenkte jeg skulle se den. Og